Jeg er en veldig kreativ person. Jeg liker å tegne og male. Er interessert i styling og interiør. Det er en egenskap jeg er veldig glad for at jeg får brukt i jobben min. Som megler så må du være på hele tiden. Du er alltid i konkurranse. Du må virke overbevisende. Du må skape tillit. Hvis en kunde er på vippet til å velge en annen megler, så må du bare aldri legge på den telefonen. Du må holde dem på tråden, helt til de vipper over på deg igjen. Som megler så er du alltid på farta. Det er alltid noe som skjer. Det er kundemøter, det er visninger, det er overtagelser, det er fotograferinger. Du sitter aldri stille. Når du selger en bolig, så selger du ikke bare boligen, men du selger også området rundt. Hvor langt er det til nærmeste park? Nærmeste butikk? Er det gode skoler i nærheten? Du må være sosial som megler, og du må være en menneskekjenner. Og det er rett og slett fordi at ingen kunder er like. Om 10 år har jeg bygget meg opp et navn. Jeg har startet mitt eget Krogsveen-kontor. Og selvfølgelig har jeg også fått kjøpt meg en funkisbolig ved sjøen med egen bryggeplass.